Jeg synes det er rart at alt det her hadde vært i havet. Ja, totalt så skal vi frakte 50 tonn. Det blir spennende å se hvor det blir når vi får det plassert, og sånn virkelig folk får se hva det vil si. Det var jo noen som spurte da det ble satt opp her i går ettermiddag om det her var en kunstnerisk installasjon. Veldig fornøyd. Blir det ikke bra det her? Hæ? Det som Iris og Bodø Havn har gjort her med denne strandryddeaksjonen er jo også kjempeviktig. Hvis vi spiser dyr eller fisken eller fuglen som har spist plasten, da spiser jo vi plasten. Og da, det er jo også farlig for oss.